ikke koblet ferdig mikken. Where the fuck is the power switch? Thank you.
Shipwrecked.
We'll be right back.
Of a greater joy.
Christ. Angels prepare their heavenly cocktail out. Doctor institution, the opium resentment, an obsession is no option.
Mange takk. Som dere ser så har vi fjernsynet på besøk I kveld. I svart-hvit og fine farger. Vi fortsetter vel om ikke så alt for lenge. La maskerade. La maskerade noen. Hva? Chaos Path, kanskje? Let up!
into collapse. Tragic, latent, weary stratus. Thank you.
til deg, André. Mange takk. Skal fortsette med en ny låt. Tunnel Vision. Revisited. Sure.
Shut up! Mange takk, vi skal fortsette med en fra La Maskerade. Pentimora, riktig!
Takk skal dere få med. Ny låt. En av mine yndlingskarakterer. Noen som husker Hufsa? Well, Hufsa it is. Come.
Mange takk, det var det. Ha det bra. Hei, altså. Vil du komme her? Ja, litt på lyret. Noe fra lavaskerad, kanskje? Få litt metal her, da.
Thank you.
riktig. Vi har en aller siste fra første skiva. Jeg avslutter med litt ekte norsk, gammel, oldschool, person som på oldschool. Jeg mener det. Black metal rødt og svart. Yeah.
Yeah.